Begrunnelsen, styre sin begrunnelse for å gi prisen til Salim. Livsvernprisen 2022 går til Salim Karshafali for hans åpenhet om sin alvorlige øyesykdom og funksjonsnedsettelser generelt, samt sin innsats for at også parautøvere skal få samme muligheter. Karshafali et stort forbilde som har klart å forvandle nederlag til en ressurs som skaper håp og livsmot hos svært mange. Menneskeverd vil anerkjenner Karshafalis store innsats for andre enn seg selv, og for å bidra til et rausere samfunn med sin åpenhet og ærlighet. Karshafalis åpenhet om egen sykdom og veien tilbake til idretten er til inspirasjon for oss alle, og han er det man kan kalle for et ekte forbilde. Vi gratulerer mottageren av Livsvernprisen 2022. Ja, du kjenner henne. Ja, ikke sant? Sånn. Jeg synes vi skal kalle det på Molly. Jeg var ikke nervøs for å tale før jeg så hvor mange som kom i dag. Utrolig hyggelig. Jeg en mann med forhold, så jeg prøver å gjøre talen så kort som mulig. Først vil jeg bare starte med å si takk til alle som kom i dag. Det betyr utrolig mye for meg. Takk til Menneskeverd som har utvendt en tidens pris som ikke kan, beskrives. Altså, det er ikke nok språk i verden som kan sette ord på det jeg føler nå. Det er det jo ikke. Og jeg kan mange språk, folkens. Så en tusen takk. Og så vil jeg bare starte med å takke Gud for å gi meg muligheten og ikke begrensninger. Han har gitt meg en visjon som jeg langt etter kunne drømme om å få da. Og den prisen er i sin form for takknemlighet som ingen andre kan forstå annet enn min familie som min mor og min familie som er i dag som vet hvor vi kommer fra og hva vi har gjort gjennom på en måte. Jeg kommer fra en liv der hvor vi er lite, men allikevel har det så mye. Som jeg sa i talen, som Morten sa, jeg kom fra lite. Kom fra å flytte fra vulkanen, grunn til å flytte fra kuler til å flytte fra sult. Og nylig nær døden i flyttingsleiren på å være klart død. Og nå står jeg her i dag, så jeg føler det som at jeg er blitt født på nytt på mange, mange, mange plag da. Så derfor har jeg all grunn til å ta klem i dag. Jeg vil bare trekke frem tilbake til 2017, hvis jeg synes mitt, så var det en form av, alle har opplevd gjennom livet mitt, så var det kanskje det mest verste, skummeleste. Ikke bare på grunn av hvordan livet mitt skulle bli fremover, men det var det at jeg har vokst opp. Jeg kommer fra at folk med disse funksjonene har på en måte ikke plass i samfunnet. Men så møtte jeg enda mer på det fordommer når jeg kom til Norge, der hvor folk med disse funksjonene kunne. Var det plass i samfunnet, men de hadde ikke en funksjon da, kan jeg si. For de fikk lov til å være med på mye, men det stoppet der da. Og da følte jeg liksom at det med synet mitt, så var det liksom at det var ikke så viktig i samfunnet lenger. Det ble liksom dratt ned på måten altså, samfunnet rundt meg var bygget på da. Så da jeg klarte å reise meg fra det da, og tenkte at det kanskje bremser livet mitt. Jeg kan ikke styre dette her, det er for mine begrensninger. Jeg skal gjøre visse verden, jeg skal vise meg selv at det som samfunnet ser på som en, som ser på et svakhet, skal jeg da løfte frem som mitt sterkeste middel noensinne. Så jeg var liksom gangset i det da, og det driver meg da til hverdag når jeg snakker om folk med disse funksjonene, eller folk som synes jeg møter disse funksjonene, at jeg vil ikke at noen skal føle at de ikke har plass i samfunnet, for jeg har vært der om igjen,
Og det er noe av det verste en person kan føle seg. Og derfor synes jeg det utrolig viktig det menneskeverd står for. De står for noe som jeg synes det mest powerful ting jeg har hørt i mitt liv. Det et liv uendelig verdig. Hvis noen fortalte meg den dagen jeg fikk dårlig syn, at fortalte meg det ordet der, et liv uendelig verdig, så tror jeg du forskjell med meg. For det fører til at man føler seg så viktig. Det setter ting i perspektiv da. På altså tro som jeg kunne starte på alle plager i seg. Så det betyr veldig mye for meg. Takk for at jeg får den prisen, for det kan ikke beskrives. Så når jeg våkner i morgen, så er det ikke bare vanlig, så blir det kanskje farlig. Jeg er litt sånn vinner prisen. Det er drømmer, så det er ikke bare vanlig, så du kan ikke falle lenger. Jeg er livsvannpriser, så du kan ikke falle lenger. Så til slutt så vil jeg bare, egentlig bare få si takk for den prisen. Altså, det er tidens pris, det er ingenting altså, som kan måle seg med det her i dag. Absolutt. Jeg vet ikke, jeg tror faktisk ikke noen kan forstå hvor mye dette gir meg før de har levd livet mitt. Merkelig som det høres ut. Så tusen takk alle sammen. Sette pris på det. Takk for at du kom.